Den første olympiske konkurransen I Lysgårdsbakkene var det kombinerte hopprennet, der japanerne hadde møtt fram for å heie på Kenji Ogiwara. Men dette ble dagen da norske kombinertløpere endelig hoppet godt på ski. Hvordan ser flaggen ut? Ja, veldig bra at nå blåser opp I bakken. Kan man utnytte den oppdriften? Så går det langt. Kom igjen da. Ja, ja, ja! Over 90 meter. Over 90 meter. Er det lengst? Og jeg tror han vil ta ledelsen. Er det lengst? Ja. 93 lengst altså. 92,5 på Kono. Og lengden på Bjarte Engenvik, den får vi nå. 92 meter. Ja da, 240,5 poeng. Han altså ett poeng foran Kono. Og normalt han bedre I sporet. Men nå Fred Børre, nå kliner du til med ja, minst 95 vi vil ha nå. Ja, bakkerekord har han på 97,5 meter. Har prikket inn formen der den skal være under dette OL-hopprennet på Lillehammer. Ja, fin vind inn I bakken. Og så får han flytestillingen. Og går over 90 meter og vil vinne det hopprennet. Han vil vinne dette hopprennet, det tror jeg ganske sikkert. Og har et fantastisk utgangspunkt I morgen. Ålbu, ja, nå kan du ta deg pannebåndet. Og dronningen også fornøyd. Og Fred Børre, 92 meter! 92 meter på Lundberg. Og stilkarakterer, jeg ser 20-tallet igjen hos en dommer. 247 poeng! Han for eksempel 50 sekunder foran Kono. Han 1,46 foran Ogiwara. Han 43 sekunder foran Bjarte Engenvik. Jeg var vanvittig nervøs på toppen. Jeg har vel ikke opplevd noe sånt tidligere, tror jeg. Og jeg klarte å fokusere på arbeidsoppgaver og syka meg opp og sa til meg selv at det konkurranse man og da det var bare herlig å få bruse mot seg.